Ta bästa tröttna i hälsovär i Momidalen någon han bor. Han älskar spel och äventyr. Nu kommer Momi. Nu kommer Momi. Vi vinom sorgen kvalmar där. Han färdas längda varje steg. Så kommer tid nu vi har fär. Så spännande och stoffligt är. Nu kommer Momi. Nu kommer Momi. Ja, kom i Momi. Kom i Momi. Kom i Momi. Kom i Momi. Tja la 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 Låter var lutt i Momidalen og alt andaði av frie. Hetta var han fullkomne dævren at fære utfyr. Mimlan og politimøsteren var færen ut av genka. Ja, og luttla må i øysene sjølvande. Hei, du, han tekker du ånga til nækran? Ja, hos menar du? For renner jo rundt i hølene siste, men jeg atla samla tøyna. Ja, passar ikkje. Og jeg røkta i rosnar allan dagen til dømes. Tvært, hette 3 dagene rævider utfyr. Ja, tøyen gonger. Roser og utfyr ikke beilas politiarbeid. Nå, men hva held du så at en politimeister er å gjøre? Ja, han skal fenga nekka brottsmenn og høtt i av dem sjåla det. Men her i Momidalen er jo ikke brottsmenn til moi. Nei, det kan vel være. Og tøy har vi ångane handtaga. Spettel. Ja, det er det kanskje. Og veist du hva det er å si for meg? Nei. Jo, det er vel helt einfalt si at jeg har jo ikke pett å gjøre. Ja, men så er det ferdig utfyr. Si meg, moi, er det ikke kjøttlig at etle? Nei, er du stedet byrja? Kanskje ikke lett å kunne være åndsammøtt? Som om enkar. Og fagra flå taket av blomster som er fatak av fakna fra en eimyk og tilbæra. Takk, Elborne Rittare. Hetta man vera til vekkort og kjølsamt slæ. Hatt en helt vanlig lilja. Hun er lykka så kjølsom som åkrot. Er du nå atter her? Spad i sjånlegget lagt kvæt. Nei, så les tåsa til som er forelska om deg iver høver tåsa. Det forstår alle for sjølva sanna. Til mummerkår, jeg har godt huskått. Jo, så? Til kunne vi kjærkere til mer. Men jeg vil hvordan vi jenta til her. Ja, det var eisa at nu var vare kommet. Ja, hallo. Gåan dagen, herra politistjåre. Ja, orsaka, men jeg har jo hukt etter om alt til leie. Nei, her i Momidalen er fria litt. Her gjør det ikke brottsvært langer. Ja. Jo. Det kommer så overst. Jo, men skulle vi ikke bøye og vita. Det er langt avgjørst. Ja, men... Nå, men kunne ting så sier meg hva skal hente med meg nå, herre politistjåre? God dag, herre politimester. Det er deilig vever i dag.
Fett tjera ditt bøtene. God dag, Mumimamma. Ja, men hei. Er Mumipappi inne? Ja, og ikke brosverske veri, ha? Nei, alls ikke brottsverst og i verre. Det er ræveligt. Ja, jeg fatt leisning heilt og fått. Derfor jeg kjennes tømt til i Mumidalen. Når skal politistøyen lade attor? Så kjøtt som til skilt i der at. Men du er avrika så negv. Det er nettopp her i vansen er. Jeg har i avrika alt og nekk. Her er heilt einfall og ikke brottsmenn etter i Mumidalen langer. Ja, vi tar var stinky. Ja, men det er ikke noe mykje. Og det er vi for nu at jeg vil kort ur starve så einfall det her. Ja, du kjemta du. Alls ikke. Det skulle ikke være så vel at du gjørst okkur svika litt så jeg kunne laste inn i en bil. Nei, det hugsa jeg alltid. Nej, just politimestare. Ja, men så må vi røyna hjelpe honom. Sjálvandi, man kossa. Det har man ikke gagna nekva samla underskrifter. Nei, ikke om politistjøren langt og tidsi avgjørende. Nett så. Og i grunden er heldur ønsken årsøk hevanar politistå i Mumidalen. Nei, han må heldur bare finna seg okkur anna gjerra. Men ta no damer så vel at gjøre den gjer. Her kommer lykkla moi. Jeg halte jeg glemt okkur inn i tjalden hon. Mobrikur! Hei, du må hjelpe siste mine. Hva bæg i mimlene? Ikke, det er bare til at den damer så øyla var bonar. Hva nu? Meina du vi politimeisteren? Ja, hva annan skulle du meint vi? Jeg har ikke tanken om hva det hender om man blir korter. Det er ikke ekvist en lykkla moi. Sama hva så hender, jeg visste ikke ui at her i öllum føren leta han heva bonan. Ja, men ta en mara kalla for så lavensbone. Jeg vet ikke hvor jeg er så borta siste, men vi må hjelpe henne. Du veist kanskje anker gå råd, Mumrikur. Om her nu bare hendi et lyte sinde meir, så var politistøyen ikke åneiu. Ja, det er greit, men det hender hun ikke. Så må vi gjøre okkurst. Vit? Nu skuld her få suttja skuldet der. Hver kan hun vera? Mumimamma? Mumimamma? Ja, vinerin. Veist du hva hatteren kommer er? Jeg halte så visst at du vart undrun og jargåe. Øysni det. Vi hei han i morgon. När han blivin borstur? Ja, han var ikke her ta i vakna i at han middagsblunten. Du har kanskje glömt han omkring i utanfyrre. Er det nu da vita? Boja, du har ikke taskene tja mer, ha? Taskena? Du gjekkst vi en i atlan jar? Ja, men jeg har samtidig også haft han i det. Vi tok han av vin her i køkken i morgen. Ja, men når så stod han av søgnast? Ute i køkken, etla verden i stovene. Ja, og du. Mamma. Hva nu? Mamma, har du sett kniven jammer? Nei, det har vi ikke. Er nesten pura viser at det leier av kamerspor, men er han ikke? Du har ikke sett taskene tja mer nekra stedene, ha? Hva gjerst du, Mumipappa? De løyt etter hatten hon. Onke stenne må han være. Du sier ikke at han eisen er horven. Jo, men jeg viser jo at de hei han i morgon. Otroligt. Ha? Hva nu? Travan tja mer er eisne borster. Jeg fiskar vi i morgon, og nu finner jeg han kvarst opp i eller nere. Det er jo mestjeligt. Og eisne hatteren. Han er stålen. Det kan færre. Huxa det her om en tjauer verlig reika rundt i Mumidalen til sakna og ikke anna, ha? Hei, jeg blir nu. Mumimamma? Har du funnet taskena? Nei, men fannst du hatten? Nei. Oi, pappa, og kniven jammer eisne bort. Ja, så hei mumriker grøyne så normale. Hva er det du tåsar om? Onker er tid må inn at trave. Uksa seg stjæla hatten som er.
Og napa mina døylige tasko. Eit saure barstro. Og knøybren kjem mer. Ja, han er vel nærlagtor. Men hver og voi og ver kan han være gjørsta. Taskan hever jo bare vire fyrir meg. Drapene! Hva berges nå da? Onkel stålet min guldmynt! Eisen er han? Stjålan eisne guldmynten til onkel Øron! Nei, men hatten kjem her, og tasken kjem mammo. Og knøyven kjem mer, og tråvna kjem mumrutje. Oi, ta bästa vid oja! Vi må få fætra som bøyten og som stålet fråkon! Hetta må politimeisteren greia. Ja, hurra visst. Kom i til hans og beina veien. Ja. Ja, ta snur som några stålna virusloter. Vi skulle sjå en gjøre okkar vidast da. Ja, lyd jeg med. Hatta barstrøy skulle vi ikke få handa rimalar. Ja, spakkon. Ja, men og du? Hva er hen? Innbrottet ver tjokkon. Til rævligt. Hugsa seg, ein forherar brottsmav reikar leiser. Her i Mumidalen. Han har tenkt seg guldmynten til mer! Og ja, nu. Ja, men... Hva er han stål for her? Alla karamellene og bommene og halsband til siste mine. Halsbandet? Men det er hun finner fra mer, og det var nok så dårsteisne. Det var så gåar. Ja, det kan være, men det lyder sannlygt av næger etter at hun karamell, og tar vi da tidlig syndaren, og tusen snart det da. Mått finne skrøyne borstor. Og alt som var ute. Ja, alla mine vekra så skjeljer. Ja, heter eisa en tjauer vi anser for bæg, ein og øron. Men siste det kom bæra, jeg skal fenga bæste. Er du viser i tøy? Sjálvande. Du må kanskje jo si av siste tøyna at jeg kom fra vi seiten av Ukana. Ok. Og så får politimesteren i holdt vi å grøya sitt største og søgneste brottsmål. Du sier at jeg var her, du seina sås tasken av min mamma. Ja, så er. Du hei sås at lagt knuiven her av bor mummi. Ja, Og du har ånga væru av hver kan ha fra misbrådet. hva mener du vi? Du sås til døms ikke tjauen halda til beins eller næga. Nei, Sås du an mummi? nei, jeg sa ikke alvara. Hever du illgrunna til nægra mumrikur? Nei, Og du sås til ikke tjauen? ikke rettlega. Hva sås du? Anke. Pørst, anke. Så det var her at du har krek på guldmunden? Ja, Og du kjenner kan grave her? nei. Sås du ångan? Ja, så. Så du sås ångan? Nei, det kan jeg ikke si, ja. Ja, i mitt arbeid er utgjøre hva du sås litt snodde. Si meg det så. Jeg sa sannelig ikke, og så var det til. Jeg skal finne det halsbandet til så er det senest jeg gjør det. Min hetja. Boja, Hva nu? jeg sa tjoen. Nu så? Hver? Lutla moi sier at hon har sett tjauen, eller i grunden sa hon han ikke. Tui hon heldur fast vi at her talan om en oskjønnligan tjau. Er kjentlig han? Kan jo ha gått du først. Da jeg spurte om negar hei sett tjauen, var svære bare og alt var fullkomlig blind og dål, minnes det. Men ta løyses ikke likva fyrir politinon. Lutla må jeg vel langt sagt det som jeg at meg å sia. Jeg heldte grunden i eisen i at det som tjåren var og skjønner omkosveggene. Nu så, og mumrikur. Her må være talan om en oskjønnligan tjau, du travan tja mer får bare knappelja til stroks. Nå så, og typæja. Halda tid eisni som tjauren syntes det var skjønnliger. Ja, halt det, Kjerstia. Aha, ein oskjønnlig tjauer vi åren ein tjauer som ikkje sast. Nu veit jeg, til sjålan han den rævlige heksen. Heksen? Jeg kan ha møvlig være nekar annar enn hon, til latt å rokne ut, tog ønsken annar møvlig ikke Du atla det ikke handtake hanna? Jo, sjålan det, og jeg må heldig få meg nudjar og bedre rimar. Jeg halte ikke at det er heksen som er tjåren. Hugsa du nu vel om,
Hon är den ena så här som du har gjort sig oskönliga. Det är politiet. Kom ut beina vägen, annars reiser själv jag kom in efter där. Nå, ska du slå horen in? Kär så väl och kommen om. Nu så, ja. Gott att ommedötsen är i skoen. Hon är blivit klöck av att politiet sålde stråka sin åkon. Ja, men hon var uppade klockar ta i handtag om henne för grovan stolter. Du ska skalla med tjau. Då tror jag att jag skönliga. Självan du dog i till. Ja, men så må det vara ett hus som är tjauren. Svass. Så må tjaua gå sig vid här i husen. Gör så väl och lojta tjockaballe. Ja, så färgen. Men alltså efter min fina viner, då finner du inte så ska det dö till en duntre gandare. Sissade. I visste så jag tjaua gå sig här. Det kommer ikke til hoks at han får ildtånd til heksene. Hei, hvor skulle du også det? Og hva gjør han inne så langt? Nå, gosse gonger. Hevet den store detektiveren funnet neka. Husarannsakning gonger som hon skal. Vi er rolig, tjaua som kommer kjøtt fram og jåsmala. Fralukt, men jeg også ikke du rukt her nere enn. Nei, det har vi ikke. Aha, et løgnested. Alissa bor i pundetätjen och henne kan ni ångan till löjta. Så färd här upp. Helt det inte skorsteinen ser ildkrona värder ut. Jo, det gör han. Kanske skulle du också röka griv i molten runt om huset. Gräva runt om husen. Glöm inte att du nu fast vid en snillta gamla häx. Ja, till onöjda minna mig om det. Kvar är det här? Aha, och kvar vill jag tid. Jo, vi atla bara säga politimasteren och natt. Vad är det nu av oss? Vi da var funnet alla stålne lotunar. Ha? Är du visst du i mommy? Sjålande, allt var kräck vid hettlen nere vid stronterna. Oj, hettlen hon. Og hoksa der, den avskjønnelige tjauren krekva seg eisne i hettelen. Jag var just av väg iver här. Till och politimasteren. Ja. Takk fyrir til alt. Jeg skal ikke glemme å nevne tykkene i politifragrensene. Og nu ut i Hedle. Glömde du sjokkort? Hva bare nå? Skal jeg ta skilja såleis at jeg kan møte med at være osäker nu? Ja, det ser såleis ut. Jeg skal si resa for. Bär ett allt. Du får senda et heirsprek, du hjelp politien om jeg får greia med alle. Og nu må du være vujar, kære frua. Hva er det her? Hva er det her til kjolmen da? Det er så det var til den gamla guiver. Kvoi bläckade sådana kjolmen borstor man är och tungår. Enda kjolmen har vi bor i 20 år. Vi har eist alla med halda fram vid tøy. Hver er jeg? Vær du bare bare fram! Er tjauren inni i høtlen enn snadda? Fjolvande! Freas man være at de boi her bøden, så det er ikke helt vandalest at han tega så er bagbast. Nei, vi kommer vidt der. Ja, sjålande. Jeg kommer jo eisne vi. Og jeg... Og Jan, så færa vi. Hygg, her ivre.
Nu är tjauren sagt oss här. Ja, helt visst. Her er han. Kvar är han? Rolig, nu skulle vi fänga till detta bästa. Men är så jonga tjau? Här, kom. Här kan du pusta till dig, Manja. Jätta man, det är skort. Alltså, nej. Oj, men nu har vi där. Kvar är han? Her, men han är slatter och suttja. Här, bant. Rätt upp. Du är handtidgen och i avvärde. Det nyttar inte att göra målstava. Detta var en sera tiande skolker. Ja, det är visst. In med här. Ja, nu är Basti innelast att han är strauna och mössa med jakstran. Ja, han har utan i var svår sig samman vid ankron, så bäst man vill inte stånda politistöjna korsarna. Og takka vere meistaratjónun Mumrikke, var Mumidalren og politimeistaren Bjargeier, og alt kunne halda fram som avur. Attur kjentist vari i luftene, og ønske barstro øregva og frie. Og sier ønske stør barstro. Nu sövan är ny och så ståtlig hon vär och monig. Så kommer tid att nu och klappe vi mer fyra monig. Vi säger farväl nu och morra ett lä och minnas till allt som vi har då i det. Och monig, nu dämmer lien kött natten är när jag monig. Att sova och ställa i dalen och här jag monig. Tog natten är bäst till att sova oj, men drömman är tar här var omgant och broj jag monig. Nu sövan är Leo så ståtlig hon vär och monig. Så kommer tid att nu och klappe vi mer fyra monig. Vi säger farväl